Det her en av fire friksjonsmålebiler som dere har her på Oslo Lufthavn. Kan du fortelle hva det den gjør? Jeg har et ekstra hjul. Det et mini-flyhjul som vi da senker. På banen så kjører vi 100 km i timen og måler da friksjonen gjennom hele banen. Og banen delt i tre seksjoner, og vi avgjør da en rapport i forhold til målingene. Vi tar en tur ut på en taxfly da, og så prøver vi å gjøre en reell test. Gram, det 1, 2, 3. 1, 2, 3, da kan du se for trafikken, og så kan du kjøre ut på området. 1, 2, 3, kjør ut på området, kjør ut fritt. Da måler vi friksjon på serien, og legger en taxfly her sånn. 1, 2, 3, da får du spist bak rumpa di, så du må gi litt gass. Jeg gir litt gass. 1, 2, 3. Takk skal du ha. Da kjører vi en test på Tango. Tango er navnet på banen, eller? Tango er navnet på taxveien her, sånn. Ja. Jeg stopper, senker hjulet. Starter seg testen. Da får jeg en graf her. Den var jo veldig god, da. Ja, det veldig bra. Den friksjonen vi har nå. Den veldig bra. Ja. Så den ligger godt over 80 ja. I snitt. Stopp igjen og trykk her. Og vi har et resultat her. Den lå snittet på 85. Det bra på sommerføre. Det må være bra. Hvordan kan det her se ut på vinteren? Da kan det ligger helt her nede, under 20, da stenger vi. Da det for glatt. Ellers så ligger det gjerne sånn 25 og til 40. Den ligger rundt der på vinterføre. Og på regn, våt vei, hvordan ligger det da? Og på regn så kan den ligge noe lavere. Ja. Og når det ligger mye gummi på banen, sånn som det gjør nå, så kan det falle en god del, men det kan også være veldig godt. Det varierer veldig. Ja.